tida, folkens. Kjenner vi at nervene begynner å krype litt opp på oss nå. Nå er det under en veka til det jubileumsshow. Det er det, altså. Ja. Jeg er nervøs, jeg er skummelt. Men vi har jo vært på scenen før, og jeg er mye mer gira enn jeg er stresset da. Mm. Det er liksom sånn, vi nevnte jo det i spilluka også denne uka her. Mye bevegelig deler liksom, mange mennesker og masse som skal skje, og et langt program og ganske viktig da, at det blir bra. Mm. Så det er det jeg er stresset for, men vi har flinke folk som skal hjelpe oss på scenen med det tekniske, og vi har et kruttsterkt program med bra folk, så jeg tror dette blir bra. Og så må jeg også nevne da, at med da gjesteliste og oss og folk som skal på scenen og sånt, så er vi rundt 200 personer. 200? Nå, wow. For det. Jeg får dere skjønne at jeg har nemlig byttet ut denne vekens podcast-episode, Level Backup, med kun hype. Ja, Level Hype Up. Level Hype Up. Yes. Jeg hadde vært mer nervøs hvis ikke vi hadde en såpass strukturert plan. For det er jo ikke alltid når vi skal på scenen at vi har en så strukturert plan som vi har nå. Nei, det er helt sant. Så det er litt beroligende faktisk at vi vet veldig godt hva vi skal gjøre. Ja, så i regel så står det liksom bare scratchet der liksom et sted på sånn rekkefølgebeting liksom, og så that's it liksom, og så ikke sant, et stikkord på hva vi skal gjøre. Jeg var innom en av de tidligere planene våre for etredekning over oss, for eksempel, for jeg hadde åpnet feil dokument, og plutselig så jeg på den, og jeg kan nevne for eksempel hvordan vi planlegger ting. I ene bolken står det «Noken spiller noe». Ja. Da er sånn vi planlegger ting, og da står noe fortsatt i den ferdige versjonen, der står det «Noken spiller noe». Altså, dette er jo da snakk om 10-årsjubileet til Level Up, og det er på Eldorado 3. november, onsdag 3. november. Dørene åpner 16.30, og så er det en hel time med høydepunkter fra 10 år med Level Up fra klokka 5. Og så begynner showet da klokka 6, og vi holder på til hvertfall 10:30, tenker jeg. Pluss litt sånn narspill etterpå og sånt. Ja, det er jo beregnet litt sånn på at du skal kunne komme etter hvert i løpet av den timen da, med highlights. Men hvis du har lyst til å være der fra starten, så får du med deg en hel time med highlights altså, i starten. Ja, og det er popcorn og bacon crisp i butikken på Eldorado. Åh, jeg skal kjøpe bacon crisp. Hvis du er heldig, så kan du til og med få deg en calzone, tror jeg. Ja, det er sant. Det er sant. Vi har noe sånt. Nei, det her blir kos også. Og vi har jo, det er kanskje noen som synes det er litt kjipt å høre at noen kommer for gratis inngang. Men vi har jo neste liste, det er jo så mange folk som har hjulpet oss og vært med i programmene og i sendinger og gitt rabatter på kjøp av fotoutstyr og så videre og så videre da. Så vi har liksom invitert folk som har hjulpet oss opp igjennom, så vi synes det var litt kjipt å be om å liksom kjøpe billetter for å komme og feire 10 år. Og det blir så hyggelig samling med folk da. Kombinert selvfølgelig da med Patreon-backere og folk som er i community og sånt. Dette kommer til å bli en sal full av folk vi digger. Og det er ganske spesielt altså. Jeg kjenner på at det er ganske sånn rørende hele greia liksom. Det blir veldig bra. Så gå inn på Ticketmaster, søk opp Level Up. Ticketmaster.no var det ikke det vi fant ut? Ja. Og hvis du støtter oss på Patreon, så ligger det en liten post på patreon.com/levelupnorge med litt info om hvordan du kan få halv pris på billetterne. Halv pris på billetter. Oh yeah. Blir også streamet da. Ja, blir også streamet på twitch.tv/levelupnor. Så alle skal få det med seg. Ja, vi skal gjøre alt vi kan for at det skal bli en bra stream. Vi skal brife folka på forhånd, så de vet hva de skal gjøre. Så satser på at dette her blir alle tiders. Hva har du spilt i det siste? Nå er vi flere som har testet litt nye spill, men jeg tenkte jeg skulle begynne med et norsk spill. Jeg kan nok si at jeg klarte å få den her såkalte forkjølelsen som går for 10 år. Fikk jeg på søndag, jeg har lukket litt sånn straks i og da. Og da, når jeg blir syk, så spiller jeg ikke spill. Jeg bare ligger flat ut og bare ser på TV. Men jeg har klart å få inn litt, både litt editing. Jeg har jo fått ut en anmeldelse av Metroid Dread. Den var endelig ute på kanalen. Ja, veldig bra. Kult å se den tieren også, Frida. Ja, det var... Årets første tier fra Level Up. Ja da, og så var det alltid litt sånn skummelt, fordi at det er en gir så sjelden en tier, bare sånn, ok, hva er egentlig krav for en tier igjen? Hvordan var dette her? Og så blir jeg litt usikker i det da. Har jeg lov? Har jeg lov til å gi en tier? Og så gjorde jeg det. Men er det den andre tieren du har gitt, eller har du gitt flere enn Celeste en tier? Dette er den femte tieren jeg gir. Men såpass, ja.
Nå hørtes det litt sånn at jeg ble litt sånn sjokka, det gjorde ikke, men det hadde det bare... Nei, det har jo blitt en del. Først var jo Celeste. Mm-hmm. Og så var det Gris. Ja. Celeste, Gris, Ori. Mm. Selvfølgelig. Hades sammen med Carl, og noe med ja, Carl. Ja, selvfølgelig. Ja, ja, ja. Stemmer. 10 av 10 spill, alt det der, så det er greit. Ja, det var godkjent 10 av 10. Ja, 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 ja. Nei, og så har jeg også drivet og putlet litt med noe innslag til jubileet, så det er bare å glede seg til. Men jeg har fått inn en liten time med nye Klang 2. Nice. Dette er jo norske rytmespillene fra Tinimations. Det er vel en fyr, er det ikke? Stemmer det, stemmer det. Tom Ivar. Mm-hmm. Og jeg spilte jo da først da. Da var jo rytmespill som også var litt sånn... du skulle bevege deg rundt og komme deg gjennom en verden, og litt puzzles som var knyttet til rytme. Men nå er det på en måte kun... Så langt som jeg har kommet i hvert fall, så er det kun rytmebiten. Ja, du er mer sånn statisk på plass, liksom et sted, ikke så mye rundt omkring. Mm-hmm. Og så skal en da, i takt med musikken da, slå til ting som dukker opp rundt deg. Så du må ofte styre stikker i rett retning, og så trykker på X. Av og til så på en måte skal du skyte i retningen den er, og så har du noen som skal... Du skal ha stikkord i retningen som en pil viser, og av og til så skal du ikke bare trykke på X, du skal holde deg inne X. Ja. Og det som jeg synes er på en måte utfordringer med sånne spill, er at når ting blir vanskeligere, så blir det mer og mer på skjermen, og mer blir, det kan lett bli litt kaotisk. Men jeg synes her funker det veldig bra. Det er led, du liksom, det kommer en strek da, fra den rytmebiten du er på til neste, sånn at du kan liksom følge den streken med blikket for å se hvor du skal da. Og havne litt i den der zen-momentet der du liksom, du nesten bare ser på hele skjermen samtidig og bare reagerer. Ja, jeg skjønner. Mm. Så jeg synes, så langt synes jeg funker veldig bra. Musikken er jo helt knall, ingenting å utsette på da. Jeg merker da at noen angreper sender karakteren din vekk. Det er liksom en slags dodge da, i den retningen for å slippe under angrep i takt med musikken blir det jo. Og da at jeg ikke nødvendigvis styrer karakteren selv med stikker, gjør at jeg mister litt kontroll på hvor karakteren er. Så når jeg da skal skyte ting utifra hvor den karakteren er, så er jeg ikke helt inne i det systemet enda. Det er litt krongelig til å forklare, men det det, jeg håper det gir litt mening for folk, i stedet for at jeg trykker på hopp og styrer hvor karakteren går, så skjer det til av seg selv i dag jeg på en måte trykker på dash. Minn meg på det, det spillet jeg skal snakke om etterpå, jeg har et lignende poeng, en liten callback til akkurat det. Ja. Nei, så det er akkurat det at jeg føler at det, hvis det er jeg som selv hopper og styrer, så skjønner jeg intuitivt mer hvor karakteren er, men nå når det skjer automatisk, og han på en måte dasher og så detter ned, så må jeg mer fysisk følge med på hvor han er, for å kunne orientere skudd ut ifra den. Da er det, som jeg merker, kanskje blir utfordringen å komme mest inn i, tror jeg, for min del. Men resten går dritbra. Dette er kjempegøy, og jeg liker veldig godt måten progresjonen er bygd opp på, fordi du får masse sånne der training-baner, og så må du klare deg nok av deg på en god, altså få en god nok score til at du får noe emblem for å kunne ta neste boss. Og det betyr at hvis du er veldig god, så får du flere emblem per sång, og må gi da færre sånger for å kunne komme videre til bossen. Ja, skjønner. Sånn at du sitter ikke fast og på en måte må gjøre 4 sånger etter hverandre, selv om du føler at du helt klart har mestret den nivået. Så det er en veldig ja, god måte å gjøre provisjon på. Ja, for så kan du også komme deg til bossen. Hvis ikke du er så god, kan du bare gjøre flere. Ja, sånn at, så da synes jeg egentlig funker veldig bra. Jeg synes det er godt, godt opplegg. Det føles mindre grindy for min del på grunn av det. Mm, for du er jo dritgod, du bare fiser etter bossen, ikke sant? Ja. Ja. Nei, jeg er ikke så god, men det er, jeg er i hvert fall noe av de første banene, så går ting relativt bra. Mm. Sånne spill går litt intuitivt for meg, fordi jeg drytter med en veldig sånn innbakt ting i meg. Mm. Så da er ikke meg som skryter i det hele tatt, det er bare liksom sånn, jeg er veldig sånn rytmebasert person. Mm. Veldig glad i sånne spill. Så langt liker jeg veldig godt. Jeg skjønner veldig litt av historien enda, så da får vi se hvor den går hen.
Men så langt liker gameplay veldig godt. Jeg liker retningen spillet har tatt. Og får se hva det blir til. Nå får jeg ikke spilt så mye noe fremme med, for nå er det jo masse ting som skjer, og reiser vekk, og jubileum, og konferanser og greier. Men kanskje blir det en anmeldelse, men jeg har i hvert fall lyst til å få fullført det i løpet av høsten. Ja, det er kult. Og så skal jeg minne deg på at du hadde noe du skulle sammenligne med. Ja, jeg spiller da Guardians of the Galaxy, og det er en sekvens der hvor, for det er en del sånne quicktime-events i dette spillet, og før du starter spillet så får du muligheten til å sette på autocomplete av de. Og det er sånn at jeg nesten har lyst til å anbefale folk, i hvert fall noen tilfeller da, fordi du havner i en sekvens hvor alle liksom havner ned i en sånn her goo, og så sånn lilla goo. De setter seg fast og synker dypere og dypere ned, og Rocket er i ferd med å gå under og drukne liksom i denne gooen da. Og så kommer det en sekvens hvor Star-Lord da, det skjer et eller annet med hendene hans, våpenet hans, og du kan gjøre et eller annet liksom. Og så har du, jeg tror det er 3 sekunder, 4 sekunder eller noe sånt på det. Det kommer opp en sirkel på skjermen, og 2 streker ut, og det er liksom de 2 kontrollstikkene som styrer de strekene. Og så skal du gjøre et eller annet med de. Og jeg prøver liksom, ok, de skal sammen, nei, det skulle de ikke, og så dør Rocket. Og så er det liksom hele cutscene på nytt, ikke mulig å skippe den. Og det skjer igjen og igjen, da. Jeg skal ta det helt rundt og rundt, ikke sant? Til slutt så finner jeg, nei, de skal jo bare inn til midten, begge to. Men det er liksom sånn, det er utrolig teit at du får det der bruddet, ikke sant? Og så må du se hele cutscene på nytt, og så blir du bare irritert. Da. Jeg slo i bordet, jeg ble sann, liksom. Ja, det. Jeg synes det var utrolig, utrolig frustrerende. Men ellers da. Ja. Overraskende bra det spillet her, altså. Overraskende bra. Jeg har vært jeg husker da de viste fra den første traileren, og da var det jo ikke kjent at det spillet skulle komme i gang, så vi visste jo ikke om det spillet. Og så viste de fram en trailer, og i starten av den traileren så var det sånn, hei, dette ser jo ganske bra ut. Og i løpet av den traileren, og i hvert fall i tiden etterpå, etter at det fikk sunket litt, så var det sånn, ja, gjorde det egentlig det? Ja, det startet på en veldig sånn high note. Det var den der Square Enix-presentasjonen, var det ikke det? Hvor de viste liksom de samme tingene flere ganger, og det var en veldig lang presentasjon. Ja, kanskje ikke burde vært så lang. Ja, det er mulig det også. Jeg skjønner hvorfor den var det, fordi når man spiller dette spillet, så blir de sekvensene som vi tidligere har vært sånn, ja, på, de sitter bedre, rett og slett, fordi du har blitt litt bedre kjent med rollefigurerne. Det er faktisk ganske ordentlig da, å høre de snakke med hverandre konstant, fordi det er det den gjengen gjør. De tuller med hverandre, og du får hele tiden muligheten til å komme inn, og så kan du enten liksom booste moralen til gruppa liksom, eller så kan du ta en side, eller så kan du liksom komme med inspirational greier liksom, så du deltar hele tiden da, i den praten på et eller annet vis. Og det er, jeg synes det er ganske ordentlig også. Du får liksom litt muligheten til å forme Star-Lord selv. Skal han være en empatisk leder? Skal han være en som liksom hele tiden skifter side og backer liksom forskjellige folk? Skal du bare backe Rocket hele tiden? Jeg ender litt opp med å gjøre det da. Jeg synes så simple Rocket. Men det funker. Jeg synes det funker også. Og så er det ikke alle vitsene som får meg til å le høyt. Men jeg synes de funker allikevel, fordi de er in character. Altså, det er troverdig at de snakker med hverandre på den måten. Ja, for det er den delen jeg har vært mest nysgjerrig på, om de får til det. Fordi jeg ser for meg at den der frem og tilbake greia kunne blitt veldig slitsom hvis ikke det var bra. Ja, og den er bra. Jeg synes den er bra, og jeg synes det funker, og det passer til dette spillet da. Og det har litt med å gjøre at de også, det er ikke bare sånn der balls out action hele tiden. Du har for eksempel sekvenser da, hvor du er inne på romskipet, hvor du kan gå rundt og interakte med ting og snakke med folk. Du kan snakke med alle sammen og ha lange samtaler, hvor de bare står og snakker om fortiden sin, og Rocket forteller om eksperimentene han var utsatt for, og så videre. Det er liksom 20 minutter da, hvor du bare går rundt og snakker med folk, og setter på jukeboxen. Take on me er på jukeboxen. Det er veldig kult. Og da blir det en litt annen ting. Og så det er sterke elementer av Uncharted i dette spillet her, som handler om liksom karakterutvikling og dialog og interaksjon med andre, og at ting får liksom lov til å utvikle seg litt over tid. Da. Så jeg synes det funker kjempebra. Og så må jeg også si at de har vært utrolig flinke til å lage sin versjon av Guardians of the Galaxy, frigjøre seg fra filmene, bruke liksom tegneseriene da, som inspirasjon til å
fortelle sin egen historie med sine egne rollefigurer. Du kjenner det jo igjen, da, at det er jo ikke noe tvil om at disse rollefigurerne er de samme rollefigurerne. De har den samme type personlighet, liksom, men det er nyanser her som åpenbart kommer av at dette har de jobbet med, altså. Her har de jobbet skikkelig med karakterene. Og så er det gøy å spille, rett og slett. Det er givende, tilfredsstillende, god action, med morsomme kamper, som ofte blir litt mer sånn management-ting, for du kan jo liksom sende de fire andre ut til å gjøre forskjellige spesialangrep hele tiden, som da må recharges før de kan brukes på nytt. Og i kamper så blir det liksom, din rolle blir å være litt sånn på utsiden, og se, ok, her er det mye action, og liksom send Drax dit med sitt spesialangrep. Der borte er det veldig mange, så hvis vi sender liksom Groot til å stoppe alle de midlertidig, liksom, så kan vi fokusere, ikke sant? Så du blir liksom manager, da, for en fight. Og så har det et veldig kult sånn der rally-ting. Når du har bygd opp nok, liksom, i den meteren der, så kan du rally, og da kommer liksom alle huddle opp, ikke sant? Og så har du en sånn inspirational speech, og så kommer det kul musikk, og så er det bare bananas. Alle har spesialangrep hele tiden og sånt. Så jeg er litt fan, rett og slett. Altså, jeg synes dette her er kjempegøy. Det er jo bare bra, da. Ja. Ja, det er kjempebra. Jeg vet ikke om det er sånn helt der oppe 9 av 10, 10 av 10 ennå. Det spørs. Men dette kunne vært mye verre også. Det kunne vært et skikkelig ræva spill, og det er det ikke. Nei, det er kult å se at liksom, samtalen har snudd helt etter at det spillet har kommet ut. Fordi folk var veldig skeptiske veldig lenge. Sånn helt frem til release egentlig, så har det vært litt sånn der, ja, dette her ser ikke helt riktig ut, liksom. Virker ikke som de er helt i mål, at de bommer litt på det og det og det. Og så kommer det ut, og så, nei, it's actually pretty good. Så det er kult. It's actually pretty good. Bra når du går den veien. Og så er det veldig store sånn miljøskifter her, og det setter jeg pris på også. Det er litt sånn Ratchet & Clank type ting, eller Star Wars, hvor du er liksom, du gjør masse kult på en planet som ser veldig stille ut, og så neste kapittel, så er du bare et helt annet sted på en helt annen planet, og gjør noe helt annet på et helt andre type fiender og sånt. Og det også setter jeg pris på også. Så det er et kvalitetsspill dette her, og det hadde jeg gud bedre ikke forventet altså, på forhånd. Så jeg skal prøve å komme meg gjennom og lage en anmeldelse, men som du nevnte, Frida, vi har dette show vårt på onsdag. Yep. Tiden er litt begrenset nå, men jeg skal prøve å få lage en anmeldelse da. Det er det verdt også. I tillegg så kan jeg nevne at jeg har spilt og skrevet anmeldelse av Flåklypa Grand Prix for NRK. Oi, oi, oi! Det lanseres jo ikke før neste torsdag, og så 4. november er lanseringen av det spillet, så NRK har valgt å vente med anmeldelsen til neste uke, så den kommer ikke enda. Jeg kan ikke si noe om jeg liker det eller ikke, og så videre, og så videre. Men jeg synes det er litt gøy å følge litt med på hva skal man si, snakken rundt dette spillet, da. Fordi det er helt åpenbart at dette er et spill som har betydd mye for mange. Og at i samme grad som det å få remasters av Sonic og andre ting, liksom Ratchet & Clank remake og så videre, folk responderer på dette her på samme måte, da, og det er veldig særnorsk. Dette er jo ikke noe sånn superstort noe annet sted enn i Norge, men så er jo da til gjengjeld Flåklypa en sånn nasjonal skatt, ikke sant? Dette er jo noe folk har et veldig, veldig nært og varmt forhold til. Ikke minst fordi jeg tror det er utrolig mange som i dag er sånn, nærmer seg sånn rundt 30 da, kanskje var rundt 8, 9, 10 da dette kom ut, som satt seg ned og spilte dette med søsken og fedre og mødre og venner, og at det kanskje var det første sånn der samlende spillet for veldig mange, og at det også har vært med da, på å gi dette spillet en sånn posisjon. Så ja, hvis folk lurer på hva jeg faktisk syns om spillet, så er det, jeg tror det er tirsdag, ja, den anmeldelsen kommer på NRK. Så får vi se hvordan det går. Alright, da kan jeg ta over. Jeg trenger ikke å prate kjempelenge, men jeg har hatt litt behov i det siste for et nytt kosespill, sånn, på, sånn etter jobb, noe å slappe av med. Og jeg har jo snakket litt om randomizers tidligere i podcasten. Jeg har vært innom liksom Dark Souls randomizers og Super Metroid randomizer er veldig populær. Og nå har jeg falt ned i et svært, svært randomizer-hull av Kingdom Hearts randomizers. Oh, nei! Oi! Og dette her er faktisk, dette er dritkult. Fordi det de har gjort er at de har ikke bare randomiser items i spillet. De har strukturert om hele spillet til å bli et slags Metroidvania.
Oi. Så det er jo et helt annet spill, rett og slett. Det første som skjer er at du lander på en måte, dette er Kingdom Hearts 2 da, Randomizeren, som er det mest populære, hvor du starter i et rom hvor du kan gå inn i alle verdenene i hele spillet. Alt er åpent, og det er ikke sånn de spillene funker, det er ganske lineære, liksom. Men det åpner seg totalt, og alle kister, alle level-up rewards, alt sånt er random. Og for å runde spillet, for å få lov å runde spillet, så må du ha tre spesifikke items. Så det blir på en måte en sånn svær game-wide scavenger hunt, da. Hvor du må finne da tre spesielle items. Og når du har de, så kan du gå og ta siste boss. Men da må du også være liksom sterk nok til å kunne ta siste boss. Så det blir liksom et sånt helt åpent, helt annet spill. Og nå har jo Kingdom Hearts 2 også det beste kampsystemet i hele serien. Så det er et dritmorsomt spill å spille. Jeg blir ikke lei av det kampsystemet. Jeg synes det er et av de beste action-RPG-kampsystemene ever, liksom. Så det er ordentlig gøy, altså. Jeg husker vi snakket litt om dette her da Kingdom Hearts kom på PC for første gang. Du var veldig spent på hva det ville bety da, for mod community og sånne ting. Det er sant, og det har kommet noe kult. Ikke fullt så mye kult enda, som jeg skulle ønske. Men, er Thomas Toge i Kingdom Hearts på det, PC? Jeg vet ikke. Det er mye rart i Kingdom Hearts 3, så kan hende de har fått inn Thomas Toge. Ja. Men litt usikker, altså. Men dette her er faktisk en mod som stammer fra før PC-versjonen kom. Okay. Oi. Hvor folk har da emulert PS2-versjonen og moddet den. Ok. Så dette er en this goes way back. Og jeg ser folk driver og speedrunner randomiseren. Og jeg tror kanskje den har vært på GDQ, jeg er litt usikker. Men den begynner å bli ganske populær. Så jeg synes det er kult å gjøre liksom en mod på den måten. At du tar et spill som er ganske sånn høyt elsket, sett på som av veldig mange da, som det beste i serien. Og tweaker det og gjør det til en helt annen sjanger nesten. Så det er veldig stilig. Så folk som er glad i Kingdom Hearts, folk som er glad i Randomizers, ta en titt på den altså. Den er litt kronglet å sette opp, men så fort du får det å funke, så er det overraskende gøy, faktisk. Denne er jo kjempebra. Ukens anbefaling. I dag skal jeg komme med en anbefaling som er veldig lite karakteristisk meg, og som jeg kanskje heller kunne trodde at kunne komme fra Rune og Karl. Jeg skal nemlig anbefale en YouTuber som driver med Souls-videoer. Oi, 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 oi. Du verden. Jeg vet ikke, det er sært, men dette er rett og slett, det kan jo være, jeg er usikker, kanskje han er anbefalt før. Hatspeiling! Dette er Iron Pineapple. Har noen dere hørt om han? Nei, jeg har sett på ganske mange av dem, men jeg har ikke sett på han. Nei, han tar nemlig, mesteparten av det han gjør, er at han spiller Souls-like-spill, som ingen har hørt om. Han går gjennom Steam og spiller mye Souls-like-spill, og ser på dem på en måte på en... Han har en veldig god måte å hente ut ofte hva som er bra i spill, uten å bare være sånn at dette her er faktisk litt dritt. For mye av det han spiller er litt dritt. Men da han også gjør, og da synes jeg er det kuleste, er at han ser på de tidligere FromSoft-spillene. Og da snakker jeg ikke om Demon's Souls, jeg snakker om Kingsfield og Shadow Tower og Ninja Blade, litt sånne ting. Og han ser rett og slett på deg og ser på hva ting i de spillene som FromSoft har tatt med seg videre inn i de større spillene. Og da synes jeg er litt interessant. Ja, det er selvfølgelig interessant. For noen av spillene er ganske er litt sære, og jeg tror jeg er skikkelig klønke å spille. Men de har en del trekk ved seg, så du kan se, åja, der kom det fra, og litt sånne ting. Så hvis du er litt interessert i å se hva som kom før Demon's Souls og alt det der, så sjekk ut Iron Pineapple. Jeg likte veldig godt den siste videoen han hadde nå, det var om Shadow Tower, som er det rareste Souls-spillet, som han kaller det. Det har du guns. Ja. Du begynner med sverd, og så får du guns og granatkastere og sånne ting. Så det er en spenstig blanding. Ikke guns sånn som du har i Bloodborne, men faktisk straight up militærvåpen. Jeg tenkte en AK i Jarnheim, Carl. Ja, det er derfor trenger vi Bloodborne på PC, sier. Ja. Ja. Nei, men ta og sjekk ut Iron Pineapple. Anbefales, han er en veldig, veldig flink fyr. Hvis du er interessert i å se liksom røttene da,
til FromSoft. Mm. Ja, det er kult. Jeg må komme med bare en sånn bitte liten tilleggsanbefaling. Rett og slett fordi nå har jo sesong 3 av Succession begynt å gå. Ja, jeg har ikke begynt å se det nå. Nei, en ny episode hver mandag. Og det var et herlig gjensyn også. Og det var ekstra stas da, at allerede liksom før episode 2 så kom announcementen om at serien er fornyet for sesong 4. Så det er det bare å glede seg. Det er for en herlig gjeng også. Dette er bra TV. Her kommer nyheter med Rune Fjellosen, og han har ikke hår. Ja, vi får nesten begynne med Sonys State of Play, da, selv om vi jo også har en hel episode av Spilluka dedikert til den pressekonferansen. De viste jo frem da tredjepartsspill til PlayStation på... ja, natt i torsdag kan vi nesten si da, selv om det begynte klokka 11 på kvelden. Vi hadde jo håp om å se liksom kanskje noe Bloodborne PlayStation 5 eller noe Final Fantasy 16 og sånne type ting. Det var ikke så mye mm-hmm. såpass svære ting. Ja, det fikk vi ikke. Det eneste vi visste på forhånd var at det skulle bli det første deep dive inn i Little Devil Inside, som jo er et spill vi gleder oss voldsomt til. Mm-hmm. Dette er jo et av de mest spennende og interessante indie-spillene som er under utvikling akkurat nå. Det hadde en lanseringsdato helt fram til sommeren kom og gikk, med sommer 2021. Fortsatt ukjent når det faktisk kommer, for det kom ikke noe dato her heller, men vi fikk jo da se ganske mye av spillet. Og jeg elsker tonen og settingen og rollfigurene i det spillet her. Altså, det er et eller annet med det spillet som gjør det veldig sånn unikt og annerledes og spesielt, som jeg digger også. Mm. Så, og det var gøy å se at det ikke går bort når man får se litt lengre chunks da, av spillet. Mm. Nei, det har en egen stemning. Jeg bare håper at gameplay er gøy. For alt det andre er så bra, på en måte. Ja, ikke sant? Og konseptet her er jo at du styrer en litt sånn hardbarka tøffing, som blir sendt ut i verden for å løse forskjellige oppdrag for en litt sånn eksentrisk engelsk lord, som av uvisse grunn, da, jeg vet ikke hvorfor du gjør det, men det er jo, det virker som om noen av de tingene er bare rare, hvis andre kunne vært liksom et soulspill, da, eller litt sånn... Monster Hunter. Monster Hunter, ikke sant? Hvor du kommer inn et sted, det er et monster du skal slåss med, og de ligner ikke på hverandre i det hele tatt. Du så jo liksom, en av de kommer jo opp av et badbasseng, med tentakler og sånt. Blandet da med masse humor. Så dette står veldig høyt på min liste. Nå har jeg lyst til å se en dato også, for det, ja. Det her vil jeg ha. Mm. Det er sikkert 2022 da, sammen med alt det andre. Så nevnte jeg bare et par andre nyheter fra denne her, og det var selvfølgelig flere nyheter. Hvis du er interessert i det, så kan du da sjekke ut Spilluka. Den ligger på YouTube-kanalen vår. Går vi gjennom alt som blir vist fram. Men de to andre tingene jeg har lyst til å nevne er Star Ocean The Divine Force, et nytt Star Ocean-spill som er på vei da til PlayStation. Det stemmer. Det var vel, jeg tror det var våren 2022 eller noe sånt som stod på den. Jeg husker ikke helt det. Ja, jeg tror det var noe sånt. Og dette er jo en serie som har levd veldig lenge. Mm. Det har vært veldig mange Star Ocean-spill. Jeg synes de har vært litt sånn halvveis de har spilt. Mm. Det har ikke vært... toppen av JRPGs for meg, men de har alltid noe i seg som er liksom verdt å spille da. Ja. Og så kommer også Death's Door til PS4, PS5 og Switch den 23. november. Og dette er jo et av årets beste indie-spill. Jeg spilte det på Steam tidligere år. Det er veldig, veldig bra. Så kult det kommer på flere plattformer. Og flere nyheter fra State of Play finner du altså i Spilluka eller andre steder på nett. Du kan jo bare se State of Play hvis du vil. Det var ganske kjedelig. Nei, du må se Spilluka faktisk. Du har ikke noe valg. Nei, det er litt komprimert da, hos oss. Det var en ganske lang konferanse som stort sett ikke hadde de store toppene eller sånn. Nei, det er sant. Så. Du kan se liksom nyhetene og våre meninger hvis du ser Spilluka. Ja, nettopp. Intel går nå ut og gir folk en beskjed som de hadde håpet de ikke skulle høre, nemlig at semiconductor-mangelen, halvleder på norsk. Dette er jeg så fascinert over, for det er et så veldig vanlig begrep i materialteknologi. Så, ikke sant? Ja. Mm, men den mangelen på de da, vil da fortsette til godt inn i 2023, og dette er jo en komponent
i alt fra biler til datamaskiner og spillkonsoler og sånne ting, som gjør at man ikke klarer å produsere nok. Så grunnen til at det er manko på PlayStation 5 er hovedsakelig det da. Det er en del andre komponenter også som har blitt påvirket av covid og så videre, som ikke er like tilgjengelige som de var før. Men dette er nok kanskje nøkkelen da, til å få produksjonen av både skjermkort, spillkonsoler. Det er jo årelange ventelister på de mest populære elbilene for eksempel. Og det Intel sier at det vil fortsette til godt inn i 2023. Og jeg ser at mange av disse store elektronikkprodusentene begynner å liksom snakke om å lage sine egne fabrikker nærmere der de holder til og sånne ting. Det er kanskje det de mener da, Intel, når de sier at det vil ta litt tid, for det tar litt tid å få disse fabrikkene opp. Men det er vel også manko på silisium, er det ikke det, Frida? Jo, det problemet er jo silisium. Det er jo en halvleder som er veldig mye brukt til alt dette her. Alt av liksom veldig mye sånn elektriske komponent. Det er vel mye sånn transistorer og sånt. Halvleder er jo litt grunnen til at de er så viktige, fordi at de leder strøm sånn ok, men så kan du få de til å lede strøm bedre i noen settinger. Så det er liksom, det er ikke liksom bare, de har mye kule egenskaper, så du kan ikke bare liksom bytte de ut nødvendigvis. Så hvis det er silisiummangel, så sliter den, for silisium er en av de mest brukte. Nei, det er bare å smøre seg med tålmodighet. Det blir fortsatt produsert ting, og det kommer fortsatt komponenter, men da ikke så mange som det er behov for. Så det er rart også. Rart at den sammenfaller med covid og økt behov for kule gadgets i hjemmene til folk, synes jeg. Nei, vi får dismantle noen biler for å få litt flere Playstationer. Ja, kanskje det. Kanskje det er mulig. Et par norske nyheter. Morder i hytta, eller Killer in the Cabin, som spillet heter på Steam, har fått lanseringsdato for Early Access, og det er 11. november på Steam. Ja, vi spilte faktisk det på Early Access for noen måneder siden. Jeg har fortsatt det spillet installert på Steam, og jeg ser at det blir oppdatert med mellomrom, så jeg tror nå det er snart på tide å ta et gjensyn med det spillet. Jeg tror det har blitt en del mer ferdig da. Ja, jeg er spent på å se hvordan det ser ut nå. Skal også være en closed beta den 31. oktober, den er nå på søndag, hvor spillet da vil være tilgjengelig for de som blir valgt ut i 24 timer. Jeg lurer på om det funker sånn at du må wishliste det på Steam for å få invitasjon til betaen, men jeg er ikke helt sikker. For i pressemeldingen så sto det liksom bare klikk her for å komme til sign up til betaen, og da kom det til produktsiden for spillet på Steam. Så jeg vet ikke om det kanskje kommer en artikkel her som sier noe eller noe sånt, men det er i hvert fall på Steam da, så vil det komme info om den betaen. Dette er et norsk spill utviklet av da Jack Kristoffersen og sønnen hans og et par andre, som tar litt den der Among Us social deduction greia og legger det til en norsk hytte. Det er veldig norsk da. Det er kjempenorsk. Hytte. Det har potensialet det her også. Det går rett inn i et marked som er populært. En annen norsk nyhet. Jeg var jo på lanseringen av spillet / diskusjonsopplegget Oslo 2048 på tirsdag på Eldorado. Og dette er jo et spill som er på en måte initiert da, av Wergelandsenteret, hvor du også har da involvering fra Demokratisenteret på Utøya og mange andre organisasjoner fra Hyperion og så videre da, spillpedagogene, som tar utgangspunkt i det som da skjedde på Utøya og plasserer deg inn i et fremtidssamfunn hvor man diskuterer på en måte de utfordringene som unge mennesker kommer til å ha da. Og utgangspunktet er jo de tingene som skjer på nett i dag med algoritmer, AI, sorte hull med høyre ekstreme, kvinnefintlige holdninger og så videre. Da. Og målet er liksom bare å få gi ungdom et verktøy til å møte de utfordringene. Og jeg synes dette er et så utrolig viktig tiltak. Da. Det å snakke om disse tingene er på en måte livsviktig. Man må gjøre det nå. Man må ta den diskusjonen, og jeg tror det er mange godt voksne mennesker også som kunne trengt seg et lite kurs i hvordan man behandler hverandre på nett. Ja, voksne er vel så utsatt som barn på det der. Ja, det var han fra Spillpedagogen, hadde jo det poenget på Eldorado også, hvor han sa at det har vært så mye bekymring for radikalisering av unge på nett og sånne ting, men så viste jo liksom en nyere tid oss da, at de som virkelig har blitt radikalisert av Facebook og sånne ting, er jo godt voksne folk. Du så stormingen av kongressen i USA og sånne ting. På min newsfeed så er det ikke barna som poster ting fra lugubre kilder, for å si det sånn. Nei.
Men dette er, jeg har ikke testet spillet, og det gjorde jeg med vilje, fordi dette var en spillansering, men jeg ville være der for å snakke om disse tingene litt mer generelt. Da. Jeg synes det ble en litt sånn problematisk sammenkobling av rollene mine. Men dette er jo et tema som er utrolig viktig for meg personlig. Jeg var også på Utøya på søndag, sammen med Andreas og Ida fra Nerdelandslaget, i en sånn paneldebatt, da, hvor da de ungdommene som var der hadde spilt spillet, og så hadde de kjørt undervisningsopplegget etterpå, og så kom de inn da, så snakket med oss. Det føles som noe viktig da, det å være med på å gjøre det man kan og bidra inn i et tema og et problemområde som jeg synes er sykt viktig. Og ikke minst da, fordi jeg har jo to barn som er på full fart inn i liksom det sosiale internett og sånne ting. Dette er livsviktig også. Så følg med på dette her. Oslo 2048 heter spillet. Jeg vet det nå kommer liksom... barnepedagoger og ungdomsklubber og lærere og skoleklasser og alt mulig rart blir nå liksom skiflet inn i dette prosjektet her. Dra på Utøya, får være med på seminarer og sånne ting. Det er ting på gang her som jeg synes er bra også. Mm. Ja, det er kjempebra. Det er et veldig, veldig viktig initiativ. Jep. Vi har sittet og liksom... ristet litt på hodet og okka oss ganske mye siste uke etter at vi fikk se kvaliteten på disse Nintendo 64-spillene på den nye Switch Online-tjenesten. Ja. Det er litt rart. Er det ikke litt rart at de ser bedre ut på Wii og Wii U? Jo, det er rart. Og det, de har fucket på en eller annen plass. Det er sikkert en eller annen sånn teiting, håper jeg. Ja, altså det er en emulator som ikke er helt up to speed, det her. Så de har jo, jeg ser folk har lagt ut sånne sammenligningsscreenshots fra Ocarina of Time og Mario 64 og sånn. Mm. Og det er tydelig kvalitetsforskjell, liksom. Ja, virkelig tydelig også, fra bare et bilde. Ja. Og det burde jo ikke være så vanskelig å få et så gammelt spill til å se OK ut på en helt ny konsol. Nei, i hvert fall ikke når de skal ta seg betalt for den tjenesten. Folk må jo betale for å få tilgang til disse spillene. Nettopp. Mm-hmm. Og det her er jo også et sånt voksende irritasjonsmoment når det kommer til Nintendo. At vi kjøpte disse spillene på Wii, så måtte vi betale for å oppgradere dem til Wii U. Og nå får vi ikke lov å ta dem videre til Switch i det hele tatt, men nå må vi abonnere på dem. Mm. Og nå er det mye færre spill. De kjører dårligere. Det er på en måte vanskelig å finne gode argumenter til å fortsette å støtte den modellen her, da. Jeg så input-leggen var ganske bad. Ja, det var liksom... Ja, da burde det ikke vært et problem. Hvorfor da et problem? Nei, det her er nesten uforståelig også, at de ikke satser mer ressurser på disse tingene, fordi dette er arven deres, liksom. Dette er deres historie og viktig kulturhistorie for utrolig mange mennesker. Mm. Så det her må du bare ta mer seriøst, så jeg skjønner ikke greia. Nei, jeg skal ikke gå ut nå og oppfordre til piratkopiering eller noe sånt, men, men jeg må jo si da at pirater er flinkere enn Nintendo til å ta vare på Nintendo-spill, og det er bad. Ja, ja, det sånn skal det ikke være. Altså. Nei, Nintendo må rett og slett bare skjerpe seg. De har spillmediets rikeste historie, liksom. Mm. Ta vare på det. Ja. Ja, nei, jeg kjenner at jeg ble ganske irritert selv også, og særlig når man begynner å se liksom litt lekkasje på hva som er på vei og sånne ting. Jeg får liksom en følelse av at de ikke har tenkt til å ta dette seriøst. Og så historien har vist oss at de kanskje ikke tar tak i disse tingene så fort som de bør, da. Mm. Også, jeg håper liksom de gjør det nå. Og så er ideen om liksom en Netflix for retrospill er så kul. Jeg har så lyst, jeg hadde lett abonnert for alltid på det. Hvis det var et bra utvalg, og hvis jeg kunne beholde liksom spillene fra mange år tilbake, som jeg kjøpte for lenge siden, eller i hvert fall hadde tilgang til dem. Mm. Men tjenesten er ikke bra nok, ass. Det er ikke det. Et par nyhetssaker som vi var innom også i spilluka, men verdt å nevne her også. Returnal har fått en oppdatering som introduserer både fotomodus og en suspend cycle-funksjon. Altså at du kan sette spillet ditt på pause, skru av konsolen, dra ut strømkontakten, oppdatere spillene og systemsoftware, og så starte der du lagret. Da. Dette er jo noe som folk har etterspurt siden lansering, og jeg vet det er mange som ga seg med spillet fordi det ikke var der. Mm. Så er det sånne som meg, da, sånne gærninger som blir for Stockholm-syndrom, og bare tenker at det er flott at ikke det var noe lagringspunkt der, fordi da betød jo hver cycle mer. Så det var mer på spill, ikke sant? Og det hevet opplevelsen for meg da. Mm.
Men jeg synes jo det er generelt fint da, at den funksjonen er der. Det jeg ikke har sett noe om, og som jeg hopper litt på, er at de har funnet en eller annen smart funksjon for å hindre save-scumming, som jo er at du skruer av automatisk opplasting av save-files til the cloud på PlayStation, også hvis du fucker opp, så bare kvitter du spillet, laster ned den fine saven din fra skya liksom, på konsolen din, og starter der. Det, jeg klarer ikke å holde meg unna sånne ting, ja, hvis jeg, ja, ikke sant? Men er ikke det krunglet da? Jeg har aldri giddet å gjøre det, uansett, liksom. For du må liksom, du må inn i så mange settings, og du må gå så inn for det, liksom. Hvilket spill var det jeg gjorde dette her i? Det var et spill som jeg brukte det ganske mye. Og sikkert Demon's Souls, tenker jeg, for å få trophies. Vet du hva, det kan ha vært på trophy, det var sikkert femte gang jeg rundet den eller noe sånt da, for siste trophies. Det kan ha vært. Det kan ha vært, faktisk. Det kan ha vært, for jeg husker det var mange som pratet om at de gjorde det da. Mm. Men jeg går ut fra at dette er jo ikke en save-fil, det er et suspended point som forsvinner. Stemmer. Så fort du loader det, ikke sant? Ja, det er riktig. Mm. Det er ikke et permanent lagringspunkt, nei. Men det må jo lagres informasjon et sted, da. Ja, jeg vet ikke. Men jeg tror du bare må ha litt selvkontroll på det der, altså. Det er juks. Ja, da burde de hatt et trophy for å ikke bruke den, tenker jeg da. Så da hadde jeg klart det. Mm. Men ok, det er fine oppdateringer begge deler, da. Det er litt sånn, jeg spilte jo gjennom, altså mitt Platinum kom jo ganske sent etter lanseringen, liksom. Da hadde det vært ute noen måneder allerede. Og det er jo en sånn der online challenge leaderboard ting med daglige utfordringer, hvor du kan da få Ether og se hvordan du gjør det mot de andre. Og da jeg spilte det, så var det liksom 100 mennesker på de listene. Det var nesten ingen, ikke sant? Og jeg har jo en følelse av at den type nyheter som dette er, da kan få folk tilbake i spillet. Mm. Dette er et spill det er verdt å oppleve det også. Jeg vet det er deler av redaksjonen som ikke er så fornøyd, men som jeg elsker det spillet her også. Ja, altså, så. Jeg tror vi er relativt enige alle sammen om at gameplay er amazing. Mm. Så er vi litt mer delte på historien, men nei, det er et utrolig morsomt spill å spille. Litt på samme måte som Metroid, det er sånn tight, sånn skikkelig, ja, skikkelig så tight, bra gameplay. Mm. Ja, nei, det er, jeg vil gjerne at flere skal spille, så vær så god. Vi snakket også en del om den nye campaign-traileren til Halo Infinite i spilluka. Jeg skal ikke dra den så langt her, men jeg vil gjerne gjenta da, at jeg synes det ser litt... Det ser for åpent ut. Det ser ut som om du har lyst til å lage Far Cry, liksom. At de ikke fokuserer så mye på den der brusende følelsen av å være en supersoldat på en alien installasjon langt ut i verdensrommet, og hva i pokker kan vi finne her, liksom, av alien artifacts og alien installasjoner og sånne ting. Det kan en at de tenker liksom at nei, funksjonen til disse ringene er allerede kjent, vi trenger ikke å gå dit igjen, men kanskje det er mulig å dra den litt videre, liksom, med Forerunners og de som bygde disse ringene og sånne ting. Jeg synes det lignet litt for mye på en sånn der sandbox battle simulator, egentlig. Men tenker du litt sånn, du vil heller at det skal være litt mer Doom? Det kan godt være nærmere Doom, men jeg vil ha en tightere historie da. Jeg vil ikke ha den der massive friheten som de legger opp til her. Jeg fikk liksom, de viste jo i den traileren, så viste de på en måte kartet. Her er kartet ditt, liksom. Alt dette kan du utforske, og så var det liksom story points her og der og der og der og sånn. Og så kunne du ta det i hvilken rekkefølge du ville, og på hvilken måte du ville, og bruke liksom de våpenene og kjøretøyene og flygreiene som du ville. Og eksperimentere da, med hvordan du skulle angripe den basen og sånne ting. Og det, jeg fikk det akkurat den samme følelsen som jeg tok opp kartet i Far Cry 6. Hvor man blir litt sånn, ok, så kan det hende at man har det kjempegøy da. Det er også, misforstå meg rett, det ser ut som et velfungerende spill, og at det er fett å spille, og det er kule våpen, og morsomt med sånn vertikal tankegang på angrep og sånne ting, med særlig den nye grappling-hooken da. Når du har leveling av Master Chief, og du har liksom, kan upgrade abilities og sånne ting, jeg tror de er på vei over i feil sjanger for singleplayer-delen da.
I multiplayer så ser spillet kjempebra ut. Mm. Det tror jeg kan bli en mega suksess også, rett og slett. Det er, fordi det er free to play og bra, liksom. Mm. Kanskje er litt at det spillet her ble sikkert, de startet sikkert å lage det på den tida da open world var the hottest shit. Mm. Og nå begynner folk kanskje å bli litt mer mette på det. Er det en fare for det, altså? Mm. Jeg vil også legge til at det er jo litt morsomt å snakke om Halo Infinite, lagd av 343 Industries i episode nummer 343 av podcasten. Ja! Så her sparte jeg på den til nå. Og så avslutter jeg med en delvis relatert nyhet, fordi det gjelder Far Cry 6. Hvor du nå spillere av Far Cry 6 får da e-post fra El Presidente. Oh. Hvor du får statistikk på hvor mye du har spilt spillet, med beskjed da, fra El Presidente. Surely you can do better. Dette er kleint, ass. Ja. Det er så kleint. Ja. Vi pratet så vidt om dette her på streamen i går, men det er jo akkurat som når Sofie fra Fedora blir sinnet på deg for at ikke du har spist nok mat med Fedora. Fy faen. Nei, jeg synes sånne, også, det som irriterer meg, jeg har ikke fått den e-posten da, selv. Den er tydeligvis bare sendt ut til noen, liksom, ikke alle. De som ikke har spilt nok? Ja, det er folk som har spilt i 20 og 30 timer som også har fått e-posten da. Ja, okay. Så jeg tror det er litt sånn random hvem de sender det til. Hmm. Men kanskje beskjeden «Surely you can do better» bare kommer til de som har under x antall timer da, eller et eller annet. Jeg vet ikke. Men det plager meg ikke. De kan gjerne prøve å shame meg på det. Det er greit, det gjør ikke noe. Det som irriterer meg er jo sånn social media manager som ikke helt vet hva de holder på med. Jeg synes det er litt provoserende at de tror det å være liksom litt edgy mot fansen er en bra ting, liksom. Ja, det er sånne krampaktige kule brands som er overalt på Twitter, og liksom, nå skal McDonald's og Burger King trøste hverandre, fordi McDonald's har en dårlig dag. Det er sånn, du er ikke et menneske. Personen som styrer kontoen er et menneske, men McDonald's er ikke et menneske. Ja, Branter, ja. Ja, ja, noe av det er for så vidt gøy da, men jeg føler også det har hatt sin besøkelsestid. Ja. For hver nye som Branter, så synes jeg det er mindre gøy. Det blir liksom tydeligere og tydeligere at det bare er markedsføring. De første gangene så var det litt kreativt og morsomt og nytt, liksom. Men nå er det ikke det lenger. Det er litt sånn som det Snapchat-filteret som alle bruker, hvor du får store øyne og stor munn. Det var morsomt den første gang du så det. Nå hater jeg det. Ja, ikke sant? Det blir litt sånn. Jeg tror liksom, nå driver jo ikke vi med markedsføring, sånn i utgangspunktet, men vi møter jo mye markedsføring. Og den markedsføringen og sånn community manager og sånn som jeg virkelig setter pris på, er jo de som bare er seg selv, og kunnskapsrike, og ekte, og naturlige, og omgjengelige og sosiale og inkluderende, liksom. Mm. Og så alle de vanlige tingene da, som handler om community management, ja, og PR for så vidt, og så kontakt med fans da. Mm. Og du kan godt være litt morsom, liksom, men ikke bare gjøre alt det samme de andre gjør. Nei, det er sant. Så, ja, jeg vet ikke om jeg noen gang får den e-posten, men kanskje jeg poster den hvis den kommer for seg. Hva er hennes best, hvor var fredag sist, har Carl egentlig sopp? Ukens spørsmål. Vi begynner med et spørsmål her fra Jon Magnus Restad, som han først skriver. Ref spørsmål fra forrige podcast angående Metroid Dread. Jeg kan bekrefte at det går fint å spille sammen med en 9-åring. Jeg spiller det sammen med sønnen min nå, og du daggeren som koser oss. Litt skummelt når vi blir jaget av robotene, men ellers bare tilfredsstillende moro. Har deg et spørsmål også, tror jeg? Ja. Har kjøpt billett til 10-årsjubileet. Hvor hype bør jeg være på en skala fra 1 til 100? Oi. Ja. Dette er tricky, fordi vi er jo ganske hypet. Ja. Men det er jo fare for at vi overhyper, ikke sant? Da blir alt en nedtur. Vi kan ikke være Half-Life 3. Nei. Nei. Nei, så utgangspunktet vårt er jo ikke liksom, hva kan vi få ut av 10-årsjubileet vårt, folkens? La oss ha et show og selge masse billetter. Det er jo ikke utgangspunktet vårt. Utgangspunktet vårt er liksom, hvordan kan vi liksom markere da, 10 år med Level Up på en måte som er hyggelig for oss, og hyggelig for de som er i salen, og det er hyggelig for de som ser på streamen. Fordi Level Up betyr mye for oss personlig, altså vennskap og community-følelse og profesjonell utvikling, eller hva heter det? At man har liksom blitt flinkere i jobben sin og
Det er givende da, å jobbe med dette her, og vi vet det er mange i community som føler litt det samme, at det er en del av noe fint, et fellesskap. Et fellesskap som er fint, og det er jo utgangspunktet vårt. Så jeg føler liksom ikke hype passer så godt til showet. Jeg vet ikke, altså det er jo Level Up handler jo veldig mye om folka som jobber med Level Up, og det kommer også showet til å gjøre, kan vi vel kanskje si. At dette er, ja, det er nok ganske riktig. Et show som handler om oss, og vi skal jo spille ting og gjøre ting, men det er mye mimring og mye tilbakeblikk og mye samling av mennesker som har vært viktig for oss. Ja, vi har jo brukt en god del tid nå da i forkant på å gå gjennom 10 år med Level Up for å lage highlights og compilations og sånne ting. Det er merkelig også hvor gøy det er å se ting man har enten vært med på selv, eller som andre har laget for mange år siden, liksom. Og få det i trynet på nytt, da. Det er veldig stas også. Jeg tror kanskje det er det jeg gleder meg mest til med det showet her også. Bare å mimre litt og se litt tilbake og reflektere litt over hvor stor innvirkning det har hatt på våre liv. I hvert fall, de siste 10 årene. Så oppsummert, Level Up 10-årsjubileumet. Level Up 10-årsjubileum. Et show for oss, et show for deg. Ja, nettopp. Det er det. Nettopp. Helt riktig. Mm. Ja. Og så blir det jo en del sånne innslag som kunne vært på et annet show også, liksom. Også ting som man kanskje kan forvente da, å se når Level Up går på scenen. Så det er ikke bare, vi skal ikke bare sitte og liksom... Husker du den gangen? Ja, det husker jeg. Ja, ja, ja. Vi fader. Ja. Jeg vil si at showet er litt sånn todelt. Første halvdel blir veldig mye mimring, med litt andre innslag også. Andre halvdel blir mer sånn underholdning da. Så når folk er gode og fulle ute i salen, så setter vi i gang med... Ja, ja. Nei, men jeg tror det her blir gøy også. Ja, gleder meg veldig. Jeg også. Åh, yeah. Jeg er så spent. Veldig, veldig spent. Nei, skal vi ta et spørsmål til da? Er det noen som har et i sikte? Ja, det var Dogcrap 1107 som stilte spørsmålet vi har fått nå opp til flere ganger, og som vi egentlig burde ha tatt stilling til litt før, for dette er jo et godt eksempel da, på hvor lite kommersielt vi ser på, på det showet her. Ikke bare har vi gjesteliste og halvpris til Patreon-backere, men vi har heller ikke laget eget merch for showet. Dogcrap lurer på om da... Det vil bli mulig å kjøpe Level Up Gear på jubileet, og er det en set-bonus? vi kom på det for et par dager siden, som at vi burde jo ha en jubileums-t-skjorte, som man bare kan kjøpe der, ja. På Eldorado. Det er jo det eneste vi har av set-bonus, det er hvis du har på deg alle t-skjortene på en gang, ja. Så får du pluss 10 frost resist. Pluss 1 coolness. Nei, men altså, jeg vil jo si, det vil bli mulig å kjøpe Level Up Gear på jubileet, du må bare ha en telefon og tilgang til spreadshirt. Ja. Så får du teknisk sett kjøpt Level Up Gear på jubileet. Ja. Det er sant. Hadde vi vært smarte businessfolk, så hadde vi laget denne eksklusive t-skjorta som du bare kunne få der. Det har vi da ikke gjort. Nei, men vi skal nok få prøvd å få laget et 10 år med Level Up t-skjorte eller noe, som vi kan legge ut på shoppen da. Vi får snu oss litt rundt på den. Ja. Så ja. Det er dritt også, fordi jeg liker jo, når jeg er på konsert med bandene jeg liker veldig godt, så vil jeg ha den t-skjorta, ikke sant? Vi er ikke så kommersa av oss, egentlig. Vi har et forbedringspotensial der. Jeg kan si at jeg har skaffet meg t-skjorta til T-jubileet. Ja, det har du. Som jeg gleder meg til å få vise fram. Sant. Ja, var det Alexander tatuerte vel Red Crew-logoen på armen på et jubileet? Ja. Jubileum. Ja, skal kanskje du til noe der? Skal du tatovør, Rune? Nei, kanskje vi kunne hatt en hva heter det? En tatovør-artist, eller hva det kalles? Jeg er ikke sikker. Nei, jeg er sikker. I liksom foyeren på Eldorado. Og det eneste de har på liksom, som de selger, er level up, forskjellige level up-ting da. Som skriver, går ikke tom for ammo rett over kjønnsorganene, for eksempel. Eller, ja. Ja. Skurulla på liksom kneet. Ja. Det er mye gode forslag her. Hashtag gutta folksen over boobsa. Ja. Nei, det blir nok ikke det heller. Nei. Jeg gjør ikke det altså. Men ser, kanskje 20-årsjubileet. Ja, vi har satt seg hardt på merch til 20-årsjubileet. Ja, det får vi gjøre. Yes. Ja. Jeg har et annet spørsmål her, fra Steamroller Man. Som lurer på om Steam Deck
kommer til Norge, tror dykk. Det var et veldig, apropos navnet, Steamroller Man. Ikke sant? Ja. Veldig on-brand. Hvis vi skal dømme ut fra Steam Index, som jo er, nei, Valve Index, som er VR-kittet til Valve, så gjør den jo ikke det da. Der må man jo til Sverige, må ha bostedsadress i Sverige for å kunne kjøpe Steam, nei, Valve Index. Mm. Eventuelt over nett da, men det også var jo sånn forhåndskjøp for eksempel av Steam Deck, er jo, har du norsk adresse så får du ikke kjøpt den. Du må ha liksom, det er det landet. That's it, liksom. Men jeg har jo en følelse av at hvis, i hvert fall hvis det blir en suksess da, hvis folk den selger godt, så vil den nok komme til salg hos sånn type Komplett og Elkjøp og sånt etter hvert, vil jeg tro da. At de skaffer partier. Mm. Så det er rart også at ikke det er mulig engang å gå inn med norsk adresse og så kjøpe, forhåndskjøpe en Steam Deck. Jeg prøvde jo det, det gikk jo ikke. Nei. Nei, det er unødvendig der, altså. Ja, det er helt unødvendig. Jeg glemte faktisk å si det i sted når vi snakket om hva vi har spilt det siste, men jeg driver og spiller gjennom Portal 2 sammen med kjæresten nå. Ja. Ja. Hun har ikke spilt det før. Og jeg merker at jeg håper Valve går tilbake til å lage mer spill igjen, altså. Nå lagde de Half-Life Alyx. Jeg håper at det er en start på mer. For de er så fucking gode på å lage spill. Ja, de er da. Så get back in there. Mm. Please. Ja, nå er det jo sånn også at mange av de flinke folka som stod bak liksom Portal og Half-Life og sånt, de jobber jo ikke i Valve lenger. Nei, det gjør kanskje ikke det. Mm, så Kim Swift hadde fått ny jobb. Og, Ja, men bare get the band back together. Ja, det hadde vært noe, det altså. Mm. Jeg kan ta et spørsmål her. Dette er relatert til, hver gang jeg legger ut post om å spørre om spørsmål, så har jeg ofte med et bilde, og det er ofte av nye spill. Og da, jeg har fått spørsmål om hva spill jeg har lagt ut bilde fra denne gangen. Og dette var Moon Glow Bay. Ja. Som er jo et sånt nytt koselig fiskespill, og litt div, som ser kjempekoselig ut, og som jeg hadde lyst til å teste før podcasten, men jeg rakte ikke. Så, nei, det er same. Jeg hadde også lyst til å teste det før podcasten. Ja. Men det er det jo, selvfølgelig, Martin Kvale. Ja. Han er på plass, det er han. Med lyd. Yes, laget lyder. Mm. Mm. Så, ja, det ser veldig koselig ut å spille også. Det er litt samme vibber som Stardew Valley. Vi snakket også om dette i spilluka, men det er liksom fokusert rundt kos. Ja, fin musikk og litt sånn Animal Crossing også, med fisking, og det er veldig mye fisking, så vidt jeg har skjønt. Mm. Mm. Så det er jo sånn ultimat slapp av meditasjonsspill, virker det sånn da. Så dette her, det er på Game Pass, så jeg skal laste det ned og teste det. Ja, det har tatt utgangspunkt i liksom fiskelandsbyen av Moon Glow Bay, hvor det bor veldig få mennesker, og alt er sentrert rundt fisking. Restauranten har fiskeretter, og man lever av å fiske og selge og preparere og selge båter, og altså alt handler om det da. Og det er litt sånn mikrokosmos som... Som er veldig sånn tiltalende. Også veldig sånn, jeg tror det heter Voxel også, den stilen, ja. Grafiske stilen. Og der føler jeg liksom det er et potensiale for Minecraft 2. Mm. Fordi det kunne sett sånn ut. Ja, disse fan-prosjektene som er inspirert av Minecraft bruker jo da gjerne Voxel-stil for å liksom løfte Minecraft på den måten. Ja, for du trenger liksom ikke å gjøre blokkene mindre, du kan bare gjøre de finere. Ja. Mm. Jeg synes Minecraft Dungeons, det tror jeg ikke er voksen, men det er i hvert fall et sånt bruk av shader og sånt. Mm. Løfter jo på en måte det visuelle uttrykket et hakk fra liksom Minecraft. Helt sant. True. Mm. Skal vi se, kan jeg ta et spørsmål der? Ja, eller, kjøp på. Okay. Nei. Det er fra Morten Farstad, han skriver på Patreon, Zelda på Nintendo 64, begge spillene, spesielt Majora, er jo vesentlig mørkere i stil, stemning og spesielt finere enn de nyere. Tror dere dette er endret for å treffe et yngre publikum, eller tror dere Miyamoto har sett for seg slik barnsligere stil hele veien, men blitt begrenset av grafikk? Tilleggsspørsmål, savner vi ikke litt mørkere Zelda? Jo, gleder meg til neste. For jeg har en teori på det her litt. Ja. Jeg tror det er to grunner til at vi husker Ocarina og Majora, spesielt Ocarina, som mørkere enn det kanskje egentlig var. Det ene er at mange av oss var mye yngre, og at den store, åpne Nintendo 64-verden var skummelere for oss da. Det andre er at grafikken er såpass low poly, at vi fyller inn det vi ikke ser på en måte med noe skummelere enn det også kanskje er.
Pluss at lyssettingen var ikke helt på topp på den tiden. Ja, for jeg kan jo skyte inn her, for jeg spilte jo Ocarina of Time for første gang i voksen alder på 3DS. Ja, for den versjonen er ikke like mørk. Nei, og den er jo ikke, ja. Ja, okay, litt, av, litt av poenget mitt. Ja, fordi at eneste jeg kan huske er at jeg synes når jeg kom inn i Hyrule Castle-området, og det ser zombie-greiene, det likte jeg ikke. Det satt en støkk i meg selv som voksen. Mm. Det er noen fiender i Ocarina som er skumle, og Majora. Ja. Det er de redeadene, og det er en boss nedi brønnen der. Den er også ganske ekkel. Ja. Men jeg synes Twilight Princess er mørkere enn de to. Ja, sånn visuelt så er det det. Ja. Mm. Det er det mørkeste selv å spille. Sånn tematisk så er Majora det mørkeste, men Twilight Princess er det visuelt mørkeste. Nå har de jo sagt at nye Breath of the Wild skal være mørkere enn Majora's Mask. Ja, i hvert fall tematisk og sånn, hvis nok. Så spennende. Jeg trenger ikke nødvendigvis den mørke visuelle stilen. Jeg synes de fargene i Breath of the Wild for eksempel er veldig fine. Jeg synes den stilen er kjempefin. Men jeg er klar for et litt sånn dystert, skummelt Zelda. Altså. Jeg har liksom, jeg tror at dette er bare spekulasjon selvfølgelig. Men Zelda er jo en så utrolig viktig serie for Nintendo. Og jeg tror det er mer intern uenighet om det neste Zelda-spillet hos Nintendo enn det er med for eksempel Mario eller Mario Kart eller Mario Party eller noen av de andre seriene deres. Da. Fordi potensialet til Zelda-serien er så bredt. Mm. Du kan lage et mørkt Zelda, og det er fortsatt Zelda. Eller du kan lage en lysere, mer barnevennlig Zelda, det er fortsatt Zelda. Så jeg tror de har ganske lange og tunge diskusjoner der da, hvor retningen til det neste Zelda bestemmes før man setter seg ned og lager det. Det er jo noen veldig kule konsepttegninger til Breath of the Wild som går i vidt forskjellige retninger. Mm-hmm. Du har jo en tegning av en modern day Link, ja. Blant annet, og en tegning av noen aliens og UFO-greier. Så det var mange ting de var innom da de jobbet med Breath of the Wild. Ja, jeg synes jo fortsatt de ikke har hentet ut hele potensialet i Zelda da. Også, man kunne liksom ha introdusert time travel i mye større grad for eksempel. Man kunne ha lagt det til helt andre settinger. Man kunne ha tatt mer risk da, med et såpass etablert konsept uten at man mister fokus på hva Zelda er da. Men det er risky, det hadde vært spennende å se. Det er jo risky. Ja, det er kjemperiske, men likevel liksom, tjener de ikke nok penger da? Kan de ikke ta en risk? De tok jo en veldig stor risk med Breath of the Wild da. Ja, de gjorde det. Ja, gjorde de det? Ja, jeg er jo gjerne. Droppa Dungeons? Det er en helt ny oppskrift på hva selv det er. Ja, det er jo for så vidt sant det da. Folk var stresset for Breath of the Wild. Ingen Dungeons kommer det til her til å gå. Vi er et revet Zelda-spill. Helt åpen, du kan gå rett til Ganon med en gang. Mm. Hva skjer med historien, hva skjer med det og det og det? Ja. Jeg trekker tilbake uttalesen. Det er... For så vidt sant det også. Og så sånn, Majora's Mask er jo også det, liksom. Ja. Men, ja. Det er mulig å gjøre enda mer, da. Enda mer. Det er mulig å twiste den serien ganske mye. Kanskje tenk om det kommer et spill da, som heter noe helt annet. Det er først etter å ha spilt i liksom 40 timer, så skjønner du at figuren du styrer er Link, liksom. Hvor kult hadde ikke det vært? Det hadde vært stille. Kan også anbefale folk å sjekke ut den der Hyrule Historia-boka. Ja. Mest på grunn av alle konsepttegningene som er i den. For der er det mye kult, altså. Der ser du som prosessen med å designe en Zelda-figur, og alt det forskjellige de prøver på. Det er noen utrolig stilige Midna'er, og Fi fra Skyward Sword. Det var det mange kule design de var innom. Tøft. Så det er verdt å ta en titt på hvis man har den boka. Så har jeg lyst til å ta opp noe her som ikke er et spørsmål. Det er for Hellem 5, han skriver. Dette er ikke et spørsmål, men heller en nyhetstips til podcasten, eller noe sånt. Og jeg har bare lyst til å ta det opp for at det er så imponerende. Den britiske streameren The Happy Hob var i går den andre personen i verden til å fullføre God Run 2 bak Dobby Sama. Da vil jeg si Soulsborne pluss Sekiro back to back uten å bli truffet av en eneste fiende. Wow. Og det kan se ut fra videoen her da, at det er Sekiro, Bloodborne, Demon's Souls, Dark Souls 1 og Dark Souls 3.
Jeg klarer ikke å begripe hva som må til av muskelminne og forberedelser til å få til noe sånt. Nei. Det er helt vilt. Ja, for sånn. Jeg blir jo helt svimmel av å se Slippery Susie holde på også. Mm. Jeg skjønner ikke hvordan det er mulig å nå hit i det spillet. Nei, jeg tror hovedproblemet mitt hadde nok vært bossene, egentlig. Fordi jeg merker jo liksom, etter å ha dødd sjukt mye i starten av Bloodborne for eksempel, så finner man jo ut at hvis du løper på en spesiell måte og dodger på et spesielt tidspunkt og sånn, så kan du liksom rushe forbi alt da, helt frem til Gascoigne liksom. Men det å få det til liksom, det å faktisk få det til, og så hele spillet, og så fem andre spill. Ja. Nei, det er... Og så skal du jo helst levele opp litt og sånn da. Ja, sant. Så du må drepe litt mobs underveis, og så plutselig kommer det en kråka. Ja, det er sant. Nei, jeg har hatt den av. Det er utrolig imponerende. Absolutt. Kan jeg ta et litt relatert spørsmål? Gjerne. Fordi dette er fra Lars Magne Valen. Hvis dere kunne fått et kostyme laget til hver av dere av en profesjonell cosplayer, hvem slash hva ville dere vært? Og mitt svar er jo en skikkelig badass Bloodborne Hunter. Ja. Full trenchcoat og Soul Cleaver og alt, liksom. Åh, så hadde det vært kult. Det hadde vært ganske kult. Men til Halloween i år har jeg veldig lyst til å være Trent Grim the Independent. Det er litt lettere. Det er absolutt. Det hadde vært gøy å få på en etterkostyme, men jeg tror ikke det hadde vært behagelig å gått med. Nei, det er litt det også, man må tenke litt på det. Så jeg innser at Bloodborne Hunter-ideen, den er dritbra, Carl. Ja, den er god. Jeg har jo hatt lyst til lenge, men det er liksom det å få det til er, da måtte jeg gjort noe sånn som dette da. Det er jo å være Big Daddy fra Bioshock. Oh. Og så at kidsa kan være Little Sister og Little Brother bak meg liksom, med sprøytene og sånt. Det tror jeg hadde vært kult. Så kanskje det. Ja. Oh, det er mange. Og så tror jeg det hadde vært litt morsomt. Jeg tror jeg heller ville gått liksom, haha, dette er morsomt, enn nå føler jeg meg badass. Jeg hadde følt meg dum, jeg, i en full sånn dødsstilig hunter garb. Ja, altså, jeg hadde ikke følt meg kul i noe, egentlig, men det er litt fordi, hadde jeg vært buff og kjekk, så kunne jeg følt meg kul. Men, ja, men det er det jo, så det hadde jo gått fint. Ja, det er sant, spesielt buff. Det er jo i fordel med hunter garben, er at på en måte, du får, det er ikke så tett innsittende, så du kan skjule en del ting. Det er sant. Ja. Jeg tror jeg heller ville gått for sånn type Dr. Robotnik eller noe sånt. Ja, noe sånn gøy, ja. Ja. Oh. En Goomba. En Goomba, ja. Jeg satt og tenkte litt som Pac-Man. Big Goomba. Ja. Ja. Oh. Det har også vært gøy å vært liksom Minecraft-skinnet mitt, men bare blokker at jeg har på meg masse pappesker. Ja. Og så er jeg liksom Link. Det har en god mulighet. Mm. Det er jo ganske lett å få til, da. Ja, bare... Maler de. Yep. Mm. Nei, men har dere et spørsmål? Ja, vær så god. Ja, jeg kan ta et her fra Vegard Fossum, som spør da, Rune, som en felles completionist, hvor mye irriterer det deg at utgitt DLC automatisk reduserer fullførelsesprosenten i trophy-oversikten din? Og svaret mitt er jo bare ikke i det hele tatt. Fordi du vann jo ikke ut Platinum Trophy fra originalutgivelsen. Du får fortsatt Platinum ved å fullføre de som er tilknyttet den da. Så det tallet der du kan bare ignorere. Det er ikke noe vits å tenke på. Sånn i utgangspunktet i hvert fall. Så det har vært inne flere ganger hvor jeg har sett liksom, hei, har ikke jeg Platinum i det spillet her? Åja, delse. Mm-hmm. Så det er mer del liksom. Riktig. Så ja. Jeg har et spørsmål til her. Ja. Fra Christer Horne på Facebook. Hvor mange ganger banna dere under Metroid Dread? Jeg kan si at jeg banna 5000 ganger mer under Emmy-segmentene enn ellers. Mm. Ja, jeg synes Emmy... Det som jeg likte med de Emmy-segmentene var at du alltid ble plassert rett utenfor den døra inn til det området. Ja. At ikke du måtte liksom backtracke masse for å komme tilbake dit. Hver eneste gang, det var konsekvent, og det synes jeg var veldig, veldig ordentlig. Enig. Det var det. Jeg synes det var verre med de der veldig, veldig bevegelige fiendene mot slutten. De som hoppet og spratt, og det gjerne var to av de om gangen. Ja, for det. Der sleit jeg mer også. Jeg synes Emmy'ene var desidert verst.
Ja. Det var sånn, de bikket over i å være ikke gøy for meg noen ganger. Ja, for det var det mer at jeg følte at jeg måtte finne ut hva strategi som funket. Fordi at jeg prøvde meg på, nå skal jeg bare stå her og være helt i ro og være stille til den går forbi, og så kan jeg fortsette. Men da funket ikke på alle områdene. Så det var litt, jeg synes at det var mer en interessant ting å prøve å finne ut hvordan jeg kunne faktisk jobbe meg forbi de på ulike måter. Men jeg skjønner litt hvor du kommer fra. Det er ikke, det er ikke rett frem på alle disse her. Nei. Men jeg synes det løftet opplevelsen da, at det var faktisk, det å komme inn i de hjemmeområdene var farlig liksom. Ja. Det er, du kunne jo ha, få to muligheter til å countere de. Og sånn en av 100 ganger kanskje så klarer du det, og da føler du deg bare helt amazing. Men stort sett så dør man da, om prøv på nytt. Og jeg, det at du faktisk liksom, her er det en vegg du må gjennom, dette er vanskelig og farlig liksom. Du dør hvis ikke du får det til. Og at de blir verre og verre. Ja, jeg synes det var bra også. Jeg likte det med det spillet her. Det var et fint tilleggsmoment. Jeg tror jeg kommer et par år foran når det plutselig viser seg at det er en fase til mer i bossene enn jeg hadde tenkt. Og jeg sitter der og ikke har så mye helse igjen. Da kom det kanskje et par banord. Ja, det er sant det. Ja. Det gjorde det nok her også. Men jeg synes generelt så var liksom bossene lettere å finne ut av. Ja. Enn mange av de andre fiendene og scenariene i spillet. Ja, jeg likte bossene levels alt egentlig. Emmine var nok det jeg likte minst. Jeg sleit litt med stealth i det spillet her. Jeg synes ikke det funket så bra for meg da. Nei, men taktikken da med de hjemmene er jo egentlig bare å finne utgangen. Ja, ja, ja. Og så ikke gjemme deg, men bare sprette rundt opp. Ikke bare fordi noen av dem kan fryse deg, og hvis du beveger deg, så plutselig så ser de deg, og hvis du gjemmer deg, så kanskje de går inn i deg, og det er så mye som kan gå gærent da. Ja, ja, absolutt. Nei, også grunnen til at jeg sier det på den måten, er at jeg ganske tidlig i spillet fant at, vet du hva, jeg skal ikke prøve å stealthe så mye, og sånt, jeg skal bare finne utgangen. Det var min taktikk, og så døde jeg jo mange ganger da, fordi jeg åpnet og gikk gjennom en dør, og der sto du og en Emmy. men etter hvert så gikk det jo liksom, og da får du muligheten til å ta de ganske snart. Oh, men med da så tror jeg kanskje vi tar rundt av for i dag, jeg vet ikke. Yes. Jo, det er podcasten Level Backup, eller Level Hype Up, eftersom, ja, dere, med siste episoden der vi kan snakke om hypen her nå, så jeg håper dere holder ut. Den er utgitt av Moderne Media. Låten i introen og outroen er komponert av nå sa jeg et eller annet, ja, for komponert av, for jeg av og til så ser jeg, jeg må skrevet ta det jeg pleier å si. Låten i introen og outroen er skrevet av Ole Sønne Klarsen og arrangert og framført av Kyoshi Orkestra. Av og til så får jeg pleier å si. Yes, takk. Det er, sånn går det når jeg plutselig prøver å gjøre noe annet enn jeg pleier. You got this. Vignetten er laget av Martin Herfjord. Du finner mye mer innhold for oss på youtube.com/levelupnord og twitch.tv/levelupnord. Og støtt oss gjerne på Patreon, patreon.com/levelupnorge. Vi setter ekstremt stor pris på alle som støtter oss der. Vi kunne ikke gjort dette uten dere. Vi hadde ikke blitt 10 år uten dere. Vi hadde blitt sånn 4. Jeg har tenkt litt på det jubileumsshowet vårt, fordi jeg har liksom lyst til å anerkjenne de som backer oss på Patreon. Det er jo, de har jo vært med på, altså hadde det ikke vært for de, så hadde vi ikke hatt det showet, ikke sant? Men det kan fort skape litt sånn klasseskille da, i salen hvis vi liksom ber alle som backer oss på Patreon å reise opp. Så jeg tenkte kanskje hvis jeg sånne, vinker sånn litt, de får lov til å vinke litt sånn skjult. Ja, de kan klappe med den ene hånda. Klappe med den ene hånda eller noe sånt, ja. Så slipper vi lage sånn dårlig stemning da, i salen, og folk føler seg kjipe fordi de ikke backer oss på Patreon og sånt. For det er greit. Det, vi krever ikke at folk skal gjøre det, men det er jo veldig hyggelig da. Dere er jo producers liksom. Det er det. Ja, absolutt. Ja, absolutt. Hva er det på nysa? Sånn, yes. Er det nys? Prosit. Takk. Hvor var det med hva enda? Jo, vi har en Discord. Discord.gg/levelupnorge. Spreadshoppen vår er levelupnorge.myspreadshop.no. Så der kan du finne merch. Og så kanskje kommer det en ny merch t-shirt da. Vi får se. Kan vi få til? Ja. Til jubileet? Maybe. Men uansett, dette var podcasten for denne vek og her. Så tusen takk for at du hørte på. Og så snakkes vi igjen neste vekka.